And the Cubs looks like he's about to make a run. Happy birthday, Sue. Yeah. Enjoy. You still have 30 minutes of birthday. Oh. Wait. Oh. I keep packing down my camera. Why'd you do that? Skal du bruke timelapsen din og filmene mine av isbjørnen? Ja. Du er god på redigering, sånn, ikke det? Jeg kan litt, eller? Du kan det, jeg kan det ikke. Da er jeg god. Broren min er sånn som sitter og ser på film, og så kan han begynne å slutte å se filmen på en måte, og se heller på hvordan den er klippet. Ja, jeg tror den faren var den. Han hadde sett Interstellar en gang, og så hadde han sett den en gang til for å se på alle de fete måtene å klippe seg sammen på. Fordi han synes Christopher Nolan er så råd på å mekke bra filmer. So cuddly, oh my god. Yuran, can you bring one for us? Please, say yes. Yeah, sure. It might have been three in the mail. Bear might have just eaten one of them. Let me look at the screen here. It is a beautiful night. There's no wind. Yeah. And there's polar bears. And there's polar bears. And a massive glacier. I would love for them to walk right there. That would be a sick photo. And then go Lion King style.